Jeg er klar. Nå holder vi på med skating. Vi har valgfaget, fysisk aktivitet og helse. Så alle har satt sine egne mål, og så jobber de mot de målene. Hva som er en bra lærer? Er at den ikke er alt for streng da, og klarer å tulle med oss. Det gjør det mer interessant, liksom. Da har du lyst til å være i timen, da. Ikke sant? Han er en kompis, på en måte. Og klarer å lære, for så vidt, da. Og så er du glad i å jobbe med folk, og interessert i å hjelpe folk med å utvikle seg, så bør du jo, vil jeg anbefale deg å bli lærer. Det er et veldig kult yrke. Du møter veldig mye kul ungdom, som bare overrasker deg hver dag. Det er kjempetøft. Nei, altså. Det er rått, ass! Det er kult!